Yes, god formiddag. Olav Håveit, jeg og jeg er kollega med Inger og Eileen. Og vi skal fortsette der forsvarssjefen slapp. Kan vi noensinne stole på Russland igjen? For til tross for at vi er i et mediebilde der vi får stadig daglig etterretningsinformasjon, vi lever i et land som er breddfullt av analysehungrige forsvarseksperter, så kan det være vanskelig å forstå Kreml sine intensjoner og sitt tankesett. Kan det være at det ligger noe i historien her? Er det mønster, er det tendenser i russisk historie og i nabolandenes historie som gjør at vi kan forstå litt mer av hva det er som skjer i øst? For å hjelpe oss med det store bildet så har vi fått tak i, vært så heldige å få tak i kanskje den beste til å svare på akkurat det. En som har vært i landet, som har reist rundt, som kan språket, og som nemlig sosialantropolog og forfatter av en rekke bøker. Ikke minst de hylla reiseskildringene Sovjetistan og grensen, som handler nemlig om en reise langs den russiske grensen. Ta vel imot Erika Fatland. Yes, Erika, du har reist langs grensa. Du kjenner regionen godt, og vi vet mye om Ukraina, vi vet mye om Russland nå, men det er også 13 andre naboland. Hvordan oppfører Russland seg overfor deg? Er det et mønster her? Ja, så får jeg si det kort. Det er vanskelig å være Russlands nabo. Av disse 14 nabolandene til Russland, som strekker seg da fra Nordkorea til Norge, og det er også noe å tenke på, at mellom Norge og Nordkorea så er det altså bare ett land. Så av disse 14 nabolandene så er det bare Norge som aldri har vært i krig med, eller okkupert av Russland. Mm. Vil du si at Russland er grunnleggende imperialistisk? Definitivt. Det er jo det som kjennetegner Russland, det er derfor Russland er så stort som det er. Mens andre europeiske stater, som Frankrike, som Storbritannia, underla seg kolonier på fremmede kontinenter. Så det Russland har gjort konsekvent siden 1500-tallet, det er å underlegge seg nabofolkene ett etter ett etter ett. Så Russland har hele tiden ekspandert og blitt større ved å underlegge seg naboene, rett og slett. Og dette foregår nå, ikke bare i Ukraina, men også i resten av Russland, landsgrensa? Ja, altså, vi har jo fått mange advarsler. Det er ikke skortet på advarsler. Og den tydeligste advarselen kom i 2008, da Russland gikk til krig mot et naboland. Det var første gang Russland gikk til krig mot et naboland siden Sovjetunionens sammenbrudd i 1991, og dette var da i Georgia, den såkalte femdagerskrigen. Og det som da skjedde er at Russland mer eller mindre annekterte de to utbryterrepublikkene, som da offisielt er en del av Georgias territorium, Abkhazia og Sør-Ossetia. Slik at disse utbryterrepublikkene nå er mer eller mindre kontrollert av Kreml, og en kan ikke lenger reise inn i Sør-Ossetia fra georgisk side, så denne grensen er blitt helt hermetisk lukket. Slik at 20% av Georgias territorium er kontrollert av Russland. Hva er bakgrunnen for denne tankesettet? Lever liksom tanken om Sovjetunionen enda i Kreml? Jeg vil vel kanskje heller si at det er tanken på det russiske imperiet som lever i Kreml. For hva var Sovjetunionen egentlig? Jo, Sovjetunionen var jo bare fortsettelsen av det russiske imperiet. Så det som skjedde i 1991, det var at det russiske imperiet brøt sammen, og over natta så mistet Russland, eller Moskva, mistet da 20% av territoriet og over halvparten av befolkningen. Så jeg mener at det man ser i Ukraina i dag, det er på en måte den krigen som aldri kom i 1991, så det er den imperialistiske krigen, en kolonikrig som da kommer med 30 års forsinkelse. Imperiet savner seg selv og vil ta tilbake sine gamle kolonier. Mm.
så er det en svær nabo i øst som de er veldig forsiktige med, nemlig Kina. Hva rolle spiller de i denne situasjonen og i denne regionen egentlig? Ja, det er veldig interessant med Kina. Jeg pleier å si at det er mange tapere i denne krigen. Først og fremst Ukraina, naturligvis, men også Russland og det russiske folk. Russland går jo nå til grunne. Det er bare to vinnere. Og den ene vinneren, det er jo Norge, som nå håver inn vanvittige summer på å selge olje og gass til et kriserammet Europa. Og så er det Kina. Og Kina, altså Russland har jo ikke så veldig mange venner igjen, slik at Kina presser nå Russland og får kjøpt olje og gass og kull til kunstig lave priser fra presset Russland. Men det man også ser er at Kina nå øker innflytelsen i det som sier, tradisjonelt har vært som Russlands bakgård, nemlig de tidligere sovjetstatene i Sentral-Asia. Som Tadsjikistan, Usbekistan og kanskje særlig Kasakhstan. Og jeg har jo fått spørsmål om hva landet er det som er i farezonen for å bli utsatt for Russlands aggresjon. Det er jo mange som da har tenkt på Baltikum. Jeg er ikke så veldig bekymret for Baltikum, selv om det bor en stor andel russere der, og disse er ganske dårlig integrert. Men Baltikum, de baltiske landene, har mektige venner. De er medlem av både EU og NATO, og det er jeg helt sikker på at de er sjeleglade for i dag. Mens Kasakhstan har ikke så mange venner, og de har den aller lengste grensen mot Russland. Sikkert grensen mellom Kasakhstan og Russland er den nest lengste grensen mellom to land i hele verden, bare slått av grensen mellom USA og Kanada. Og det bor ikke så veldig mange mennesker i Kasakhstan, bare rundt 19 millioner, verdens niende største land, så det er gigantisk territorium. Så de har altså ikke da mulighet til militært å forsvare denne grensen, og i tillegg så bor det 20% russere i Kasakhstan. Og det er jo bare noen måneder siden med Medvedev twittret at Kasakhstan er egentlig ikke et land. Den tweeten ble fjernet veldig fort, og i Kreml så hevdet de at han var blitt utsatt for hacking. Men det som nå nylig skjedde, og som gjør at jeg ikke er så bekymret for Kasakhstan lenger, men som også da understreker noe hvordan maktbalansen er i ferd med å forskyve seg i Kinas favør, det er at da president Xi nå var på sin aller første utenlandstur etter pandemien, så før han reiste til Usbekistan og møtte blant annet president Putin, så reiste han til Kasakhstan, og der kom han med et løfte som for en kinesisk president var usedvanlig klar og tydelig. Og han lovet da at Kina skulle være med på å beskytte Kasakhstans grenser og territoriale integritet. Så Kasakhstan har fått seg en ny bestevenn. Og dette er selvfølgelig ikke noe Kina gjør for å være snille og greie. Kasakhstan er et land som sitter på enorme olje- og gassressurser og også mange dyrebare mineraler. Så hvor vil Russland sitt neste territoriale slag stå, tror du? Akkurat nå så er jeg ikke så veldig bekymret for at det blir noen nye territoriale slag i det hele tatt, fordi krigen i Ukraina går jo, som alle vet, ikke spesielt bra. Det går i alle fall ikke etter planen. Dette skulle jo bli en kort, suksessrik krig og et raskt regimeskifte i Kiev, og som alle vet så gikk det jo ikke slik. Akkurat nå så har ikke Russland kapasitet til å plage noen av de andre naboene, men på sikt så er det jo helt klart oppe i Arktis at det neste territoriale slaget vil stå, tror jeg. Sikkert vi i Norge, vi har jo den fredeligste grensen til Russland frem til nå. Og det skyldes ren geografi. At før Murmansk ble grunnlagt i 1916, og da bygde en samtidig jernbane opp dit, så var den raskeste veien fra St. Petersburg til Kolahalvøya, det var med båt rundt den skandinaviske halvøya. Så det ble for besværlig, det ble for vanskelig å skulle invadere Norge. Men vi har jo ikke bare landegrenser mot Russland, vi har jo også lange havgrenser mot Russland. Og nå smelter isen i Arktis, og den smelter fort.
Da jeg skrev grensen i 2017, så var siste forskning på området at oppvarmingen i Arktis går dobbelt så raskt som på resten av kloden. Nå er siste forskning som kom for bare noen veker siden at oppvarmingen i Arktis går 4 ganger så fort som på resten av kloden. Slik at isen smelter, og under isen så ligger, mener man, en femtedel av jordens olje- og gassressurser. Russland har allerede gjort krav på 1,2 millioner kvadratkilometer i Arktis. Og dere vil jo sikkert også huske at det ikke så lenge siden Russland plantet det russiske flagget på havbotten på selve polpunktet for en ubåt. Og er det ingen grunn til å tro at dette var en tom symbolhandling. Litt om Ukraina. Altså, noe av det mest forvirrende jeg kan tenke meg, det er ukrainske grenser. De har på en måte vært i endring gjennom historien, nesten konstant. Og så ser det ut som at verdenssamfunnet nå har sagt stopp. Nå skal de være sånn som de var etter Sovjetunionen sitt fall. Men tror du denne greiene, eller den tanken eller den tilstanden av en grense i stadig endring, er en del av bakgrunnen her for Putin sin måte å tenke på? Nei, ikke egentlig. Hvis man ser på Europas grenser, så har jo disse grensene endret seg enormt, og det samme gjelder jo også Russlands grenser. Det som ligger bak Russlands aggresjon nå i Ukraina, har nok mye mer med å gjøre med at Ukraina har gått i en annen retning. Altså, de har vendt seg mot sin storebror i Kreml, for i Russland har man jo alltid sett på Ukraina som lillebror, og i offisielle kilder opp igjen fra 1700-tallet og fram til Sovjetunionen, så ble jo Ukraina konsekvent omtalt som lille Russland i russiske kilder. Så det er mange i Russland som aldri har tatt Ukraina alvorlig som en selvstendig stat, selv om den ukrainske nasjonaltanken går tilbake helt til 1600-tallet, og det er tidlig. Så jeg mener at antagelig så begynte regimene til denne krigen, hvis man ser bort fra 1991, i 2004 med oransje revolusjonen, da ukrainerne for første gang i stort antall gikk ut i gatene i Kiev og forlangte en ny valgomgang, fordi Russlands mann Janukovitsj hadde vunnet andre valgomgang, men med enorme mengder valgfusk. Ukrainerne fant seg ikke i dette, gikk ut og protesterte, og de fikk viljen sin. De ble en tredje valgomgang som Janukovitsj da tapte, og da må det ha gått et jordskjelv gjennom Kreml. For det de frykter aller mest i Moskva er naturligvis ikke bare at det skal bli demokrati i nabolandet, men at denne demokratitanken skal spre seg til selve Russland. Så jeg tror heller ikke det er tilfeldig at det var året etterpå, i 2005, at Putin holdt sin berømte tale, der han omtalte Sovjetunionens sammenbrudd som det 20. århundrets største geopolitiske katastrofe. Og jeg er sikker på at det mente han, og det har vi også fått bevist. Så har jeg alt annektert noen områder i Øst-Ukraina. Du har vært der masse. Du kjenner til regionen godt, og en kan jo forstå Putin sin sånn strategiske vurderinger da, at med tilgang til Kreml, til Krim og sånne ting. Men er det andre ting her? Er det et annet bakteppe i forhold til befolkningssammensetning og sånne ting? Så Donbass er jo et spesielt område i Ukraina. Det var et veldig viktig industriområde med store kullgruver under sovjettida. Og så fikk disse kullgruvene, de gikk nærmest et krakk på 90-tallet. Veldig mange av kullgruvene ble nedlagt, folk mistet inntekten sin, så det ble store nedgangstider i Donbass. Det har vært stor tilflytning til Donbass av russere. Veldig mange russere jobber i disse gruvene, altså etniske russere. Så cirka en tredjedel av befolkningen i Donbass har vært etniske russere. Så det var nok, jeg tror nok dette var bakgrunnen for at Russland i 2014 trodde at de ville kunne underlegge seg hele Donbass. Det var jo det som var planen da de gikk til krig i 2014. Den krigen som jeg ser i dag, den er jo over 8 år gammel allerede. Så møtte de jo på mye større motstand
enn de hadde trodd de ville møte på I Ukraina. Så ukrainerne var fullstendig uforberedt på krigen I 2014. De hadde ikke våpen, de hadde knapt et militære. Og veldig mye av kampen mot Russland var dugnadsbasert. Det grunnen til at de I dag slår så godt ifra seg. De har jo nå over 8 år med kamptrening. Jeg besøkte Donbass og Donetsk, utbryterrepublikken Donetsk, I 2016, så da hadde krigen pågått I 2 år, og veldig mange eksperter trodde at denne krigen skulle bli en frossen konflikt, slik en har sett I de andre utbryterrepublikkene, som for eksempel Transnistria, som det ligger I Moldova. Dette skjedde aldri, altså de hardeste kampene var I 2014-2015, men det fortsatte å være trefninger hver eneste veke. Og da jeg krysset grenser, så hørte vi skyting I det fjerne, så det ble aldri en frossen konflikt. Men det som jeg husker aller mest fra Donetsk, bortsett fra alle disse russiske soldatene som gikk rundt I russisk uniform, men som alle var veldig nøye med å understreke at de bare var der helt frivillig på en slags utvidet ferie, det var de tomme gatene. Altså, det var veldig få folk ute I gatene I Donetsk, og det var ingen tegn til trafikkork. Og det fordi at allerede så hadde halvparten av befolkningen flyktet fra Donbass-regionen, fra krigen. Over 2 millioner mennesker. Og det sier jo egentlig alt. Disse menneskene I Donbass hadde ikke noe ønske om å bli en del av Russland eller å bli annektert av Russland. De ville bare leve livet sitt I fred. Ja, så hørte vi tidlig I krigen så hørte vi denne tanken om det her broderfolket, altså ukrainere og russer og sånne ting. Det reelt, liksom, den tanken om at det her det to broderfolk som kriger mot hverandre? Hvordan I forholdet mellom den jevne russer og ukrainer? Så det jo et folk som har mange fellestrekk. Det ikke slik at russere kan forstå ukrainsk uten videre, men de fleste I Ukraina tospråklige, slik at de aller fleste kan russisk, og veldig mange har slektinger I Russland. Mange russere har slektinger I Ukraina, så det har vært tett kontakt opp gjennom århundrene, siden 1700-tallet. Men den ideen om broderfolket jo nå helt klart død, lagt på is. Jeg husker første gang jeg var I Ukraina, det var I 2006, så veldig kort tid etter oransjerevolusjonen. Og da var Ukraina et mer delt land, så du hadde på en måte den europeiske vente delen av Ukraina I vest, og så en mer russisk orientert del I øst, som også da fikk veldig mye av nyhetene sine fra Russland, så russisk propaganda. Slik at russisk lærerinne mi I Odessa, hun snakket om liksom de CIA-betalte demonstrantene på Maidanplassen under oransjerevolusjonen. Men da jeg kom tilbake igjen I 2016, så hadde det jo mildt sagt skjedd ganske masse I mellomtiden. Så da kom jeg tilbake til et land som var I krig, og et land som var samlet. Så den splittelsen som var der før 2014, den nå vekke. Ukraina står samlet mot Russland. Så raser krigen på 9. måned. Vintermørket senker seg over Europa. Det noe lys her? Det et håp? Altså, det jo det håpet at ukrainerne kan vinne krigen med hjelp fra Vesten. Da Russland invaderte I februar, så spådde jo de aller fleste at ukrainerne kom til å måtte tape denne krigen veldig fort, og at Russland var tallmessig, våpenmessig overlegen, så hadde de nok overvurdert ressursene til den russiske hæren, selv om de har brukt store summer på å ruste opp militæret under Putin, så sto det likevel ikke så godt til. Og her kommer jo da også denne enorme korrupsjonen som rir Russland som en mare inn I bildet. Så det jo håpet, og det den eneste løsningen jeg ser på dette. At Ukraina vinner. En prøvde med fredsforhandlinger etter 2014, og det endte da med en fullskala invasjon I år. Kan vi noensinne stole på Russland igjen?
Ikke så lenge Putin sitter som president I Kreml, helt klart ikke. Om man får et regimeskifte og hvordan det regimet da eventuelt blir, det veldig vanskelig å se for seg, fordi det jo ingen politisk opposisjon I Russland I dag. Den fullstendig kneblet, og Navalny sitter I fengsel. Men som Kristoffersen var inne på, Russland vår nabo. Vi må leve med Russland også I fremtiden. Og på et eller annet tidspunkt så vil den jo ha en annen lederskikkelse I Kreml. Kanskje må man vente så lenge som man måtte under Stalin, altså på en naturlig død. Kanskje går det fortere. Her kan alt skje. Yes, og før vi tar oss en god pause her, så vet jeg at du står fremst I skoene, for du skal på en 4 måneders researchtur. Så derfor så var det ekstra kjekt at du tok deg tid til å komme til oss. En applaus til Erika Fatland.